Hello, hello, L8PV. Ingen som tok den? Fleksnes? Nei. Litt for ung for det der. Når er du født, Jonas? 2001 da, så... Hvordan si at du er eldst i rommet uten å si at du er eldst i rommet? Ja, og med det så tenker jeg vi sier at årets sesong av podcasten Skisporet er startet. En sesong vi gleder oss til, selvfølgelig. Her i podcasten skal du få bli kjent med noen av verdens beste skiløpere. Du skal få alle tips du trenger for å bli en god eller en habil skiløper selv. Og vi skal ta tempen på fluorforbud, på verdenscup og alt som skal skje de kommende månedene. Denne podcasten gis ut av Swix og skisporet.no. Mitt navn er Håvard Rønning, og jeg skal lose dere gjennom skisesongen. Og vi begynner her og nå med fire fantastiske løpere. Spente som de er, her de nå forbereder seg til sin første sesong noensinne på det nyoppstartede laget Team Swix. Og ja, de skal slå fra seg i vinter, skal dere ikke det? Eirik Mysen, Mikael Gunnelsen, Jonas Vika og Matti Stenshagen, velkommen. Takk for det. Mikael, hvordan er ståa på laget nå? Noen måneder siden vi hørte fra dere sist i podcasten i hvert fall. Ja, vi har ikke bare ligget på sofaen siden vi pratet sist. Det har vi ikke. Det har blitt gjort, lagt inn noen treningstimer, så ståa den tror jeg er bra. Vi sitter jo fulltallig på samling, det er jo en seier i seg selv, så har vi fått kjørt noen ordentlig harde tester i det siste og liksom fått sjekket ståa da, så vi må vel gi oss selv godkjent pluss som på ståa. Det tror jeg vi kan si med trygghet. Dere har ikke vært fulltallige. Jonas, det er vel du som har manglet på noen samlinger. Hvor har du vært? Ja, jeg manglet på en samling. Det er vel Stenshagen som har vært borte mest. Men nei, jeg har vært i Livigno. Jeg var 3 uker i Livigno i september, så det ble mye timer trening og en hel del pizza. Mattis, hvordan er kroppen din? Du har jo levert noen fantastiske resultater her nå off-season som vi skal snakke om. Nei, den er jo i hjelbanka den, selvsagt. Etter litt forskjellige tester enn og litt sprint i går, så jeg merker høst kjører godt, ja. Jeg gjør det. Men fått gode svar og fått testet meg litt mot både landslagsguttene og litt Oslofjord-regionen, så vi er godt fornøyde, vi. Så nå er det bare å brette opp ermene og ta siste del av høsten før vi går vinteren i møte. Gode svar? Er det du sier? Gode svar? Eliminert all motstand? Det er jo et politisk korrekt svar i idrettsverdenen, er gode svar. Jeg vet egentlig ikke hvordan svaret leter etter, men gode svar var i hvert fall. Noen svar blir det, eller hva, Erik? Ja, nei, det har jo vært, for min egen del, så kanskje, ja, de gutta her er jo jævlig gode, så noen økter har vært litt bak, og så har jeg tenkt, hva holder dette til? Og så kom vi på testløp, og så ble jo de Mikael, Mattis 1, Mikael 2, og jeg 5, og bare en landslagsløp foran, så da var det jo egentlig mye bedre enn jeg trodde. Så det må være et godt tegn for Team Swix. Det er jo viktig å tenke på at vi må juste litt for rullemotstand, og vi har jo hørt litt forskjellig, og sånn røffelig så tror jeg vi rullet cirka mellom et minutt, halvannet bedre, har jeg hørt da. Så vi har en jobb å gjøre nå fram mot sesong da, men vi er motiverte, og vi er klare for å gjøre jobben, og så videre, så vi skal bli bra da. Vi skal komme inn igjen på det testløpet som dere beit godt fra dere oppe i Holmenkollen mot landslaget. Vi sitter i Sanne. Dere er på samling hos en av dere sponsorer. Heldig å få bo hjemme her privat. Sist var det på Nøtterøy, Erik, i huset ditt. Hvordan var det å innlogere gutta til samlingen der nede? Nei, det var veldig bra. Fikk vist Nøtterøy fram fra beste side. Jeg tror det var stort sett, det var ikke en økt med regn, tror jeg. Det var fint sol, noen t-skjortøkter. Så nei, jeg tror ikke det er så mange steder på barmarksesongen. Det er bedre å trene på Nøtterøy. Jeg står for det. Når Erik Mysen kaster t-skjorta, da gjelder det å gå fort, sånn at den ligger bakerst på toget, ikke sant, Mikael? Ja da, og når han kaster t-skjorta, så ser det jo fortsatt ut som han har på seg t-skjorte, og sommerskille kommer til syne, så da lar man se hvor bleik Erik egentlig er, når han først kaster trøya. Hvor mye er dere egentlig sammen, dere på laget? Vi hører jo om samlingene, men hvor ofte har dere vært sammen siden sist vi pratet da? Det var jo da under lansering av laget i, begynner vel å bli noen måneder siden. Litt for mye, jeg vil svare på det. Ja. Nei, vi har vel vært samlet cirka en gang i måneden gjennom hele barmarkssesongen.
og har gjennomført samlinger egentlig, ja, stort sett i hele Norge snart, så på å si, eller i hvert fall den delen av Norge som ligger sør for Midt-Norge. Så vi, men ja, vi har vært oppe i Toppidrettsveka og konkurrert der, og så har vi i tillegg hatt mye bra samlinger her på sø i Sør-Norge da. Så en gang i måneden samles vi, og der de er løs på hverandre en ukes tid, og så reiser vi hjem og henter oss inn igjen. Jonas, i forrige podcast så ble det jo sagt at du var på lag med tre klovner og stilt spørsmål hvordan du skulle klare det. Hvordan har det vært å være på lag med disse gutta så langt? Nå er det jo tidlig i denne romantiske reisen, men ja, kan det jo bli bra. Nei, jeg har jo fått bekreftet at det er tre klovner da. Så nei, det har gått fint. Det har jo vært litt mer enn en gang i måneden. Vi har jo... Jeg har kommet inn til Oslo, og de har kommet til Konnerud, hvor jeg ofte oppholder meg, og vi har fått der de har løst på hverandre ellers også. Altså, liker jo Mikael og Mattis å møtes hver dag i garasjen, så jeg er litt sjalu på det, men samtidig er det godt å få litt fri innimellom også. Fordi, det var vel inne på sist også, men Mattis, du har da flyttet fra Follebu, fra Gausdal, til Oslo for å, var det for å bo så tett på Mikael som mulig, eller hvordan var det? Ja, det finnes det ikke, men det var den en gang sånn, og det er jeg stor fornøyd med. Så hvis vi møter andre skiløpere i Oslo, så skvetter vi jo hver gang ikke har med Mikael på slep, eller han har med på slep da. Så vi har jo fått noen artige kommentarer, og sist jeg møtte en skiløper så sa han vel, ah, Mikael er en syk. Når jeg kom alene så... Det var vel Golberg som gikk? Ja, det var på Golberg, så det var sterk kommentar det. Mikael, hvordan er forholdet mellom deg og Mattis her? Du begynner å blomstre litt, nesten til romantisk, gjør du ikke da? Jeg husker før i tiden så kunne du ha på Facebook at du var i et forhold, men det var komplisert. Jeg føler vi litt der. Så jeg møter henne i garasjen hver dag, og vi smiler og er glad i hverandre. Men jeg kan, i det vi er ferdige med økt, altså gå i hvert til vårt. Ja. Vi spiser ikke felles lunsj, det gjør vi ikke. Men det er ikke en vanlig debriefen etter økter, sånn du har med kompiser og står med og henger med bilen en time og kvarter. Den har vi droppet, ja. Det snakkes, så er vi ferdig. I det vi går inn i garasjen, så kjenner jeg egentlig ikke deg lenger. Da er vi ferdig, helt, ja. Helt andre økta. Damene deres, synes du også er helt ok, eller? Det må du nesten spørre dem om, men jeg opplever jo som at de synes det er stas at guttene deres har kamerater og har en vanlig hverdag å gå til med trening. Og vi er jo kollegaer, nå skal jeg ned og møte kollegaen min, og så skal jeg møte han i garasjen, så er det fint det. Nei, min kone heter det nå, hun er jo såpass aktiv at hun er jo veldig glad i å trene sammen med meg når hun kommer hjem fra jobb, for hun har noe faktisk nesten en vanlig jobb da. Og nå har det jo blitt sånn at jeg gir avkall på de øktene for å trene med Mattis, så det er blitt dårlig stemning av den grunn da. Så det er eneste på en måte hemskoen som ligger der. Ja, det gjelder å prioritere riktig, men ja, du har giftet deg. Hvordan var den følelsen? Jeg fikk losa oss inn på det. Det var en nydelig følelse det. Nydelig bryllup. Det er jo flere som har giftet seg i studio her i sommer, så du kjenner til det du over. Så det er fint. Det er en vanvittig flott anledning å feire sammen med de du står nærmest. Så det ble en ordentlig nydelig helg. Nå er rett under 50% da, av studio nygifte. Hvem tror du er neste mann ut av de tre gjenværende? Jeg vet hvem det ikke er. De to andre stiller ganske likt, men Eirik han har fortsatt til gode å skaffe seg den der livsledsageren, men jeg tipper det kommer til å gå fort i svingen når det først kommer noen i døra der. Ja. Ja, nei, jeg må komme ut, ja. Jeg skal det til våren. Du skal komme deg ut av gutterommet? Jeg må komme ut. Skal jeg flytte i Oslo, tenker jeg. Se verden med ordentlige øyne. Dere har jo levert bra, må vi si da. Det var et testløp i regi av landslagen og har vært inne på det i Holmenkollen i forrige uke. Vi så pallen der. Vi trenger bare ta de to første plassene, men det var da Mattis Stenshagen 1, Mikael Gunnulsen 2. Og så var det en haug med landslagsløpere lenger ned. Bli spekulert i om dere hadde lettere ski, det blåser vi i. Faktum var at dere var best der. Hvordan føltes det, Mattis? Nei, det var selvfølgelig så var det en god følelse. Det er jo alltid sånn når du, for min del, så ble det jo lite rulleskikonkurranser når jeg var litt syk i starten av sommerferien og i slutten.
Så det var jo litt spent. Det jo sånn når du skal fyre på alle sylindrene, hvordan er det kroppen føles. Og det føltes bra, og det jo for min del, øret skal kanskje litt flåset å si det, men da jo restet litt sekundært da, på høsten. Så kan godt, jeg er godt mulig at jeg hadde litt dårligere rull, men sånn feeling, nei litt bedre rull. Så, men det jeg legger vekt på feelingen når jeg gikk, og den var bra, og om jeg hadde 30-40 sekunder bedre rull, så får jeg ikke gjort noe med, men feelingen kan ingen ta fra meg, så det var noe bra. Premien her var blomster og en plass i ruka, var det ikke det? Ja, det var i hvert fall blomster, og så den rukaplassen, den må jeg vel kjempe knallhardt med mange andre om, så sånn er det. Mikael, hvordan var du ble slått av Mattis, men slå resten av feltet? Ja, det, du bryr deg jo ikke om det så lenge det bak Mattis. Så det sånn det, nei, fra spøk til alvor, det var vanvittig god svar det. Så jeg vet jo, jeg har trent relativt mye med Mattis siste måned, og jeg vet jo hvilket nivå han holder nå. Så det er bunnsolid, så jeg blir ikke overrasket over det vi ser der oppe. Men at jeg bare var 13 sekunder unna, det var positivt da. Jonas, det jo moro å se at laget, ganske fersk lag, biter fra seg såpass sammen med de store gutta, er det ikke da? Jo, absolutt. Det viser jo det at hvis jeg blir ydmyk av på trening, så er ikke det verste som kunne skjedd det. For det er ikke bare jeg som hadde blitt det, hvis de hadde vært med på fellestrening med Team Six. Dere har jo hatt noen flere dueller med landslaget. Dette var jo den som gikk best. Stopp the count. Vi kan stoppe her, kan ikke jeg? Fikk en snapp av deg i helga, Mikael, hvor du hadde løpt elghufs i korketrekkeren. Hvordan var det? Og hvem løp du mot? Nei, det var vel bra. Altså, landslaget er noe gode til å hufse. Det er noe ganske bra otodyr der. Men de stilte jo utoppa. De stilte jo med B-laget sitt, som de omtalte det selv, for de sendte jo Harald Aspar Amundsen og Didrik Tønse til terreng-NM nede i Frognerparken. Så det var i anførselstegn bare Sju Røthe, Martin Løvsel Nyinge og Simen Krieger da, som la seg ut i front fra Sognsvann der. Så jeg må innrømme at jeg hadde litt ambisjoner om å overraske positivt. Endte opp med å få det slaget midt i trynet. Så det var, nei, jeg fikk vel svart på hvitt litt hva jeg har å jobbe med, ja, for å si det sånn. Det var, nei, jeg følte jeg ble maltraktert jeg oppover bakken der. Så det var ikke noe pent syn, nei. Dere har jo trent en del i rulleskiløyper, sånn jeg har skjønt. Det er kanskje det spesifikke treninga dere får igjen for når det blir dueller i løypa, sånn som det ble på det testløpet da. Ja, klart, vi håper jo å få igjen for den tilpassningen vi har gjort der, men det er klart, kapasitet og regn ved å til maks er jo det er jo grunnleggende egenskaper for å gå fort i 10 kilometer. Så er det jo sånn, i en såpass variert løperute som vi hadde på den økta der, så er det flere ting enn bare ren oksygenopptak som gjør som at du kommer fram kjappest mulig. Så løpesteget mitt er jo elefant på valium. Altså det er jo det er 100% leggskyv. Så det er klart, jeg blir jo spist levende av folk som ser som gaseller i forhold. Jeg lå jo foran Mikael. Mm. Og jeg kjente steget hans bak meg, ble ristet av bakken. Hentet at jeg snudde meg, og det var ikke noe pent syn det jeg så. Det var jordskjelv som kom steg for steg. Når liksom overkroppen bare senkes ned, og det brytes sammen for hvert steg. Ja, det var fascinerende da, å ha med seg vår kinesiske venn Wang på den økta her, for han viste mental styrke jeg aldri har sett maken til. Han startet hvert drag som at han var verdens beste hufser, og endte opp faktisk bak elefanten på Valium, så det var eneste positive var at jeg alltid fikk hente Wang. Hvis vi har snakket ned Erik så langt, da, så kan vi snakke opp løpesteget ditt, for der kan du jo, det kan du. Ja, løping føler jeg at jeg er bra på, men nå har jeg jo, dessverre så spilte jeg jo to fotballkamper i mai der og løpintervall og sånn, så jeg har egentlig slitt med akilles siden det, så jeg tror steget mitt blir litt, eller løpekapasiteten er nok ikke det den en gang var, men samtidig så har jeg jo blitt sterkere og bedre til å stake, og så som skiløper så tror jeg det er bra, og så er det, som jeg har sagt nå de siste 5 årene, det kommer en ny vår,
Da skal vi bli skadet igjen. Og nye skader. Ja. Vi får ta en god skisesong først for å ikke slippe landslaget helt. Så denne samlingen dere hadde i Nøtterøy, da dro vi inn og besøkte dere. Og da hadde dere akkurat vært ute og gått mot Sjurøte. Det var mye Sjurøte prat rundt bordet den dagen, Erik. Hvorfor det? Nei, fordi han, Sjur ikke kjent for å være god på sommeren. Han egentlig sånn fascinerende dårlig på sommeren, og så plutselig så kommer han og tar medalje i VM stort sett hvert år det VM. Så vi hadde vel, folk på teamet var bra trent og klare oss, så vi hadde jo ambisjoner, men vi var jo, ble jo knust. Så det var jo litt sånn resignert gjeng på bilturen hjem der, det var det. Det er jo stort sett det er med, og så er Eirik, vi er kanskje mest analytiske i gjengen, altså vi nøler kanskje litt mer enn det normale folk gjør om trening og idrettsutøvere. Så vi satt jo og analyserte litt forskjellig og så litt på rundetider da i Storås, da, i rulleskianlegget som vi hadde halvøkta. Og Sjur gikk fra å være en OK god skiløper på høsten her til at vi satt og ramset opp alle medaljene hadde i VM. Og det var ikke måte på mange World Cup-starter han hadde, så Sjur han vokst, han ble jo bare bedre og bedre utover den dagen. Jonas, du har også vært borte i noen landslagsløpere, vært på samling med rekruttlandslaget. Er det noe å frykte der? Tja, de er jo sterke de. Håvard Moseby har vært sterk. Jeg var 2 uker med deler av rekruttlaget i Livigno i juli. Viste lovende takter der, både på trening og på spa. Så, okay. Best på spa? Ja, han var sterk der. Det var en ettermiddag der, hvor han ikke dukket av på trening. Da. Og da hadde han støkket ut litt tidligere, fordi at han skulle rekke en halvtime i kaldkulpen før middag. Ja, jo, da tar du det til et nytt steg, gjør du ikke det? Ja, jeg klarte 3 minutter, så... Hvordan har det vært å være i høyden for din del, da? Nei, det har jo vært en ny dimensjon på trening. Aldri gjort det før, så det har vært motiverende, og de gutta her har jo vært i høyden mange, mange ganger. Men ja, for meg så var det naturlig å prøve ut nå. Det er VM-sesong neste år. Og da er det fint å prøve ut det nå. Da. Sånn at hvis jeg kjenner etter den sesongen her at jeg er på skuddhold, så føler jeg det er det naturlige steget å ta. Hvilke erfaringer har du fra høyden, Mathis? Nei, det er litt blandet egentlig. Jeg har egentlig utelukkende negative erfaringer. Så. Det er blandet, men det er negativt. Positiv Mathis slår til igjen. For å bygge opp Jonas her når han kjører høyderegime, så gruslegger det ganske fort. Ja. Mikael, nå er det rundt 5 uker til sesongstart på Beito, hvor viktig blir den helgen for dere alle? Altså, det er alltid vanskelig å svare på det der, fordi på en måte så er det bare Beito. Det er, om du har en dårlig start eller en god start, så er det ikke... Altså, du har nok arena å hente det inn på. På en annen måte så kan du definere hele førjulsesongen, da. Det kan du jo, hvis du går virkelig, virkelig fort og du kommer deg inn i World Cup med en gang. Så for min del så tenker jeg Beito er... årets VM egentlig, altså det er bare all in på å gå maks av det jeg kan på Beito, være i toppform 100%, jeg kan ikke få sagt det klarere, og så får vi bare se om det gjør at du går rett ut i verdenscupen, eller om du får 10 uppercuts under haka der og bare skjønner at her er det bare å komme seg på jobb og forberede seg til Norges Cup og Scan Cup, så er ikke det verdens undergang det gjelder, du har alle muligheter videre, men jeg går all in på å smelle til fra start, og det forventer jeg egentlig av de 300 her også. Hvordan blir ukene nå inn mot Beito, Erik? For mine så blir det å komme tilbake til Nøtterøy da. Jeg trives veldig bra der. Til gutterommet? Ja, det har vel en tendens til å gjøre litt, eller jeg er ikke verdens beste på kontinuitet, men stort sett når jeg er hjemme så får jeg bra kontinuitet da. Så hvis jeg klarer å få kontinuitet nå fram til Munio, da er jeg jævlig trua. Så snakker du om trening eller skjermtid da? Jeg snakker om trening, jeg synes den der skjermtiden, jeg ser ikke så mye på den TV-en, jeg har ikke. Men når du drar på samling, er det ikke kontinuitet det her da?
Jo, det er jo det, men det er jo bare, jeg vet ikke helt. Kanskje jeg er en litt spesiell særperson da, som funker bedre med full kontroll selv enn å innlemme seg under andre og sånne ting. Erik Mysen, er han en spesiell og særperson? Vi er jo gode til å spille den dårlig, men det er få jeg dystrer så mye trening med som Erik. Vi ringes kanskje ikke daglig, men det er ikke langt unna, og så går vi ofte gjennom øktene til hinanden, da. Så det synes jeg er givende. Vi har for vane å spille den dårlig, han er jo god på å sette seg selv i den posisjonen at det er lett å spille den dårlig. Ja. Så han kan jo takke seg litt selv at det er lett at den blir en hoggestabbe, men jeg har mye konstruktive samtaler med han, og mye bra prater om trening, og på en måte prøver kanskje å finne vedtatte sannheter da, som vi kan utfordre, og det synes jeg og Erik sammen med to andre har vært gode på. Da. Så ja, dere er jo utelukkende best på det. Det er jo dere som har mest interesse for det fysiologiske, og altså, jeg er jo interessert, men jeg klarer ikke å nerde det så bra som det dere gjør, og jeg synes det er veldig fascinerende å høre dere komme frem til noen konklusjoner også. Så hele laget er jo tjent med den nerdegene dere har. Altså, skulle gjerne ønske jeg hadde det egentlig, for jeg er ærlig. Ja, det er jo litt som Mikael sier, at det er bor nok et nerdegen i både med Erik, og det bruker vi for dere hvert. Og innmellom så er det kanskje litt energilekkasje på enkelte områder som kanskje ikke er, som er såkalt de siste 5%. Altså, vi er jo opptatt av å gjøre 95% jævla bra, og så får vi se om det kanskje er mulig å forandre litt på de 95% av det du kaller på en måte den vanlige norske treningsmodellen, da, som vi på en måte prøver å etterstrebe i treninga. Og Erik Mysen har gått World Cup og skal garantert tilbake til i det sirkuset. Vi har vært inne på det litt her, samlingslivet, at dere har vært mye sammen. Vi vet jo alle at når man er tett på personer over en periode, så tærer det litt på. Husker god gamle Team Antonsen tilbake i tiden. Nei, den eldste her da, Jonas, husker sikkert ikke Team Antonsen. Men der hadde de en spalte som het Ventilen, hvor det var lov å lufte sin frustrasjon på de andre løperne. Er det lov å ta vekk mikrofonen til Erik nå? Så jeg lurer på, Mattis, om det er noe som helst frustrasjon ut og går, som er rettet mot andre løpere på Team Swix. Jeg synes det var litt sånn lite spesifikt spørsmål. Det er jo som regel det spørsmålet, er sånn, hvem er mest irritant på laget, og for det er Mikael Gunnarsen. Det er på en måte den lyden som regel en spørsmål pleier å ha. Og der er svaret, ja, vi har, det er frustrasjon å spore. Så jeg har jo, som jeg har vært inne på tidligere podcast nå, jeg har jo på en måte, jeg har samlingslivet med Mikael, og så har jeg til dels en hverdag også, da. Så han har jo sine fine sider, og så har han jo kanskje de sidene som er irriterende, så han har jo, han har for god vane på en måte, hvis du distrer med noen, så da hører jo alltid bjeffingen hans i bakgrunnen. Han klarer jo ikke, hvis han merker at nå begynner det å bli litt lite fokus på Mikael Gunnarsen, da kommer han og bjeffer inni. Så det kan være frustrerende, så du prøver å ha en samtale, og så hører han og bjeffing og bare, Elgjufstad, har du trua på Elgjufstad? Når du på en måte skal ha en seriøs samtale, da. Og så er han jo, ja, vi kan jo ta to når vi først er i gang. han har en god egenskap, det er at han alltid lager fortellinger som passer til virkeligheten, da. Om det er trening, eller hvis han hadde kjørt på en bikkje ned i veggen, så hadde han sagt, ja, det var jævla fint, han så litt sliten ut den bikkja, så det var kanskje like greit at han avsluttet sine dager her, han var jævla sliten, så det var passet egentlig perfekt, det. Ja. De andre kan jo komme seg litt vekk fra Mikael, men du har jo ikke den muligheten. Jo, jeg har det. Du har ikke tatt den i bruk? Nei, jeg har, etter jeg flyttet til Oslo i august, så har jeg vel lengste kjøretur med. Jeg har vært hjemme hatt en helg, og så har jeg vært i Tønsberg en tur, så det har jo blitt, ja, snakker vi 7 timer kjøring til sammen på 2,5 måneder. Så jeg har holdt meg mye i Osadalsveien, ja. Kjenner du deg igjen i det Matti sier her? Nei, dette er hårreisende. Jeg har aldri en god diskusjon gå fra meg, nei. Det vet jeg godt. Hvis jeg hører en samtale hvor det er noe jeg kan ta tak i, så er det sjeldent jeg lar den muligheten gå fra meg. Og det vet jeg. Det er frustrerende. Men det driter jeg. Ja, så nei, jeg hører hva han sier. Jeg registrerer det, men jeg driter fullstendig i det. Er dette noe som støtter opp av de andre gutta her? Kan det bli for mye Mikael Gunnarsen? Nei, det er jo... Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si, egentlig.
Jeg har tenkt det sånn, det er jo, andre tenker jo, faen, hva er det som skjer opp i hodet til Erik Mysen? Og det skjønner jeg jo, men jeg tenker noen ganger det samme, hva er det som egentlig skjer opp i det hodet til Mikael Gunnarsen? Med de konklusjonene og vedtatte sannheten og... Hva er den vedtatt sannheten? Nei, for eksempel, da vi diskuterte ernæring, og du, og hvor mange gram karbo man skal ha i timen. For det er jo, viser jo forskningen at du bør kanskje opp på, hvis du veier 78 kilo, så bør du opp på 70-90. Så sier du, nei, men da jeg vant på beite, så brukte jeg 60, så det funker jo veldig bra. Det er aldri sagt. Det har du sagt, Mikael. Og det er sånn, det er nettopp da. Nå sier han at han ikke har sagt det, men du har sagt det. For det husker jeg så godt, det kommer jeg aldri til å glemme. Jeg kan ha sagt det. Ja, det kan du ha sagt. Nei, men jeg sa, ja, greit, jeg sa at 60 gram funker for meg. Og det, ja, og hvordan vet du det? Nei, det har jo... Du kunne jo gått fortere på beite, og det er jo ikke sikkert det var beste løpet. Altså, kan en du ha mer å gå på? Du har fortsatt ikke vunnet VM-guld og... Nei, det var dårlig, det var, den tar jeg tilbake. Og under beltestedet, bro! Nei, men det, ja, hvis man er analytisk og på en måte på den biten, så er det jo... Nei, men det funket for meg. Ja, hvordan vet man det da? Jeg synes det er litt sånn gøy å stille spørsmål. Hvordan vet du det, på en måte? Nå som jeg har fått Amax inn på laget, så skal jeg vurdere å prøve 70-90. Ja, ja. Det er bare for deg. Ja, ja, ja. Ikke for din egen del. Nei, nei, jeg har null tro. Jeg vet det ikke funker, men jeg skal prøve for deg. Ja, ja. Jonas, diskusjoner det som dette? Noe som går igjen? Altså, jeg pleier å holde meg litt utenfor diskusjoner. Jeg går litt stille i gangen og trekker meg tilbake hvis det blir litt for usaklig. Og det kan det bli ofte. Så jeg har lyst til å peke litt på Eirik, ja, altså, han for to dager siden. Eirik, han spiste lunsj, og så ville han ha seg en bolle. Den bolla klarte han ikke å spise opp, så han spiste bare en halv bolle. Dagen før så hadde Eirik tatt seg en banan, og da ville han bare ha en halv banan. Og så etter denne halve bolla han spiste, så da ville han en hel banan. Så da lot en halve banan ligge, og en halv bolle ligge. Og det skulle han argumentere for at var greit da. Det var helt greit. Og det er sånn som ikke, det henger ikke på greip på hodet mitt, men det er sånn som er helt logisk for Erik. Hvordan er det mulig å holde ut med det her, Mattis? Nei, du har jo en berømte verktøykassa du må ned og bare lar det passere og ikke engasjere det. Det har ikke noe, det er i hvert fall det jeg gjør da, og det har noe funket så langt, men det, som sagt, det er jo lett for at Eirik blir en hoggestabbe når han står opp for at det var riktig avgjørelse å spise en halv banan og... Det er jo barnehager, ja. Det er, i min øyne så er det barnehager. Argumentene for den halve bananen der. Og så den hele. Nei, altså, må jeg ta... Altså, jeg spiste en halv bolle, men jeg synes den var veldig mektig. Veldig mye sjokolade og sånne ting, så da orket jeg ikke det. Men så tenkte jeg, jeg bør jo kanskje få i meg litt med karbo. Og da spiste jeg en hel banan, som jeg synes er mye lettere å bare få i seg. 70-90 karbo, altså, sikkert. Ja. Men hvorfor ikke bare spise en halv banan? For hvis jeg hadde spist den halv bananen, og så hadde jeg orket bare en halv banan for andre, så hadde jeg sluttresultatet også blitt at det ligger en halv banan uansett. Jo, men da er den halve bananen som ligger igjen mye ferskere enn den som var der fra i går. Ja, det tenkte ikke jeg på. Så jeg tar kritikk, kan ta selvkritikk på det. Men da måtte jeg kutte opp mer jobb. Den flere halve bananen. Operasjoner. Ja. Eirik er veldig opptatt av dette med jobb og innsats. Ja. Så han er den eneste jeg kjenner som går inn på butikken for å pante, og så legger han igjen posene med pant foran pantemaskina. For den tida han bruker på å legge de flaskene inn i maskina, det er ikke verdt, pengene han får ut av det. Har du hørt på maka? Nei. Det hadde vært interessant å gått inn i hodet ditt noen ganger. Og den halve bananen, den er fortsatt ikke spist. Så den er nå i søpla. Åh, ja, faen, jeg hadde tatt... Du kunne spist to bananer. Eller hadde det blitt for mye? Du kunne spist en halv banan, ja. Burde du kanskje gjort det, men jeg tenkte at en banan var helt perfekt i mitt hode akkurat da. Jeg har ikke lyst til å kjøpe helt den banankasen. Nei, det kjente jeg litt på. Nei, det kan vel bli for mye bananprat. Skal vi lukke spalten her? Er det en som får leve neste gang vi samles? Ja. Se bort på trener Torstein som han kan jo, nei, ikke rister på hodet. Han vil ikke ha noen uenigheter i gruppa. Ventilen har kommet for å bli. Altså, det er helt nydelig. Vi skal prøve en annen spalte også. Eller det blir ikke en spalte, tror jeg. Men vi følger jo disse trendene på TikTok. Team Swix er jo på TikTok. Legger ut masse godt content der, som Eirik filmer med speilreflekskamera sitt. Og som Mikael redigerer i CapCut.
Jeg har blitt en doktorgrad i capcutteren. Når vi på TikTok så ser vi ofte trender. Jeg har hengt meg opp i en sånn fotballkonto, hvor de setter sammen sin ultimate fotballspiller. De tar venstrefoten til Lionel Messi, høyrefoten til Beckham, teknikken til Ronaldinho, og så skaper de den perfekte fotballspiller. Vi skal prøve å skape den perfekte langrennsløper. Dere skal få lage en hver, men vi skal gjøre en litt vri på det. Jeg vil at dere skal lage den perfekte klassisk løper. Så skateferdigheter tar vi ikke med i det hele tatt. Det fire egenskaper vi ser etter. Det diagonalgang, det stakeegenskaper, avslutningsegenskaper, og det mental styrke. Noe det mye av rundt bordet her. Dere skal velge på tur, først diagonalgang, en løper som det vil passe inn. Og da det sånn at Eirik, når han starter og tar Ivo Niskanen, så Ivo Niskanen tatt. Da det ikke lov å ta Ivo Niskanen. Og på disse fire egenskapene så må det være minst 50% damer. Det spillereglene, har du forstått? Dette ble sikkert vanskelig forklart, så jeg må sikkert ta det på nytt senere. Men vi kan starte rundt bordet, og da la vi rett og slett Hoggestaben forbundet, Eirik Mysen. Hvilken løper vil du sette opp når det kommer til diagonalgang? Johannes Klæbo. Nei, jeg drar Ivo Niskan, ja da. Katarina Hennig går jeg for. Ja, den fin. Det var faktisk akkurat hvor jeg hadde tenkt at det var, for hun går fantastisk bra, men Anne Kjersti synes hun har kommet seg utrolig bra. Anne Kjersti Kalvå. Da har vi fire løpere der. Så går vi videre da til stakeegenskaper, og nå det da Mattis som får begynne. Disse fire løperne har fortsatt ikke lov å ta. Bolsjono. Jonna Sundling. Yang Wang. Dårlig på elgufs, men god på staking. Jeg tror nesten det det råeste jeg har sett. Kristine Skistad må det vel være. Kristine Stavås Skistad. Merker at det noen store navn som ikke tatt der. Det det. Glemte å si det lov å ta løpere som lagt opp også. Oi. Da går vi videre da, til avslutningsegenskaper. Ja, da må det bli Petter Northug. Ja, han først igjen? Ja. Men det går jo sånn Så Jonas og jeg havner helt i offside der da. Men du er aldri helt sist. Nei, det er en fordel. Ja, sånn sett, ja. Fader, jeg hadde håpet jeg startet på den og ta den Petter Northugen. Nå er jeg helt i offside. Men jeg blir vel med selv da. Avslutningsegenskaper, noen som pleier å treffe på taket han. Jeg går for Marit Bjørgen. Marit Bjørgen, ja. Ja, på topp. Den vanskelig, ass. Jeg går for Paul Goldberg. Da må det i dame til, ja. Ja, Sundling, bra. Ja, vi har tatt det. Har vi tatt det? Det ikke lov på... ja, sånn, ja. Lotta Weng. Nå husker jeg ikke alle navnene dere har tatt, da. Men det skal vi summere opp i videoen, som selvfølgelig blir en TikTok. Da skal vi gå viralt. Siste egenskap er da mental styrke. Starter med den sterkeste her på akkurat det, Mattis Stenshagen. Da tar jeg en god kamerat som vi nettopp har vært og trent med. Det Sju Røtte. Jeg trenger ikke forklare, folk skjønner. Ja. Martin Nyenge. Var det sånn at du måtte ha 50% damer? Ja. Ja, for det da jeg hadde tenkt å si Eirik Mysen. Rett og slett fordi jeg så vanvittig imponert at han går giver løs på en ny sesong etter. Nå lever vi jo i 2023, dette med kjønn litt svevende, men men hvem som spesielt mentalt sterke? Altså, jeg synes jo jeg har lyst til å ta en liten Swix buddy fra Sverige. Kanskje, altså Frida Karlsson, da. Den fin. Kan nå gå i kjelleren. Ja, skvise melonen rimelig hardt. Så, jeg må ta faktisk Therese Johaug da, som kom tilbake og sto i det såpass lenge. Og en av de beste gjennom tidene. Hun fortjener å bli nevnt. Jeg var ferdig med å nevne henne at hvis ingen valgte Therese Johaug i denne øvelsen her. Men vi har ikke valgt Bjørn Dæhlie, for eksempel. Ja, eller Thomas Alsgaard. Det var vel kanskje, hadde vel kanskje vært litt annerledes hvis du hadde sagt det
på starten. At vi burde hatt, da burde vi hadde kanskje fått den horisonten bak. For å kritisere podcastverden. Velkommen til spalten kritisere programmet der. Ventilen motsatt vei. Vi tar den. De reglene var ikke 100% satt, men jeg synes vi klarte oss bra. Erik, klarer du å huske alle fire løperne dine? Nei. Åh, første da. Klæbo, Nordtug, en jente, Johev, og den siste var jo avslutning. Det er et eller annet hodet mitt bare stopper noen ganger. Skistad var det? Skistad. Ja. Ja. Jeg har Niskan, Wang, Karlsson, men på avslutningsegenskaper så gikk jeg vel for Bjørgen, ja. Ja, stemmer det. Den er sterk den også. Ja. Wang liten joker der, men... Ja, men herregud, da finn frem de bildene fra Drammen og argumentere imot. Ja, det var vel Katarina Hennig, Jonas Sundling... Ja, hvem var det? Avslutningsegenskaper, hvem andre der? Det er ikke mye imponerende da, om vi ikke husker. Nei. Mattis hadde noe en sterk løper her. Ja, jeg hadde jo plukket en flott bukett med løpere. Det var Anne Kjersti, og så var det Bolsjonov, Lotta Weng og Sjur Røte. Jeg husker det nå da, forresten. Hvem var det? Det var Paul Golberg var min avslutter. Ja, ikke sant. Det er lett å glemme Paul Golberg i miksen her. Ja, hva skal vi si om øvelsen? Tror den er kommet til å bli? Skal vi ta skateløper neste gang? Nei, det hørtes uinteressant ut. Jeg synes vi skal ta litt ulike, altså klassisk sprinter for eksempel, ja. Og så klassisk distanseløper, og så ja, et eller annet med parallell. Teamsprintløper, ja. Ja, klassisk teamsprintløper, det er fint. Ja. Den er ikke dum. Nei, ja, nå har vi prøvd oss, så skal vi se om videoen går viralt. De som lytter til podcasten må jo da gå inn og kommentere da, om de er enige i at dette var de beste valgene. Det er sikkert flere som vi overså. Eirik nevnte jo noen... Sundby Stating. Har du sett Wang, eller? Han er jo... Wang levert, han har levert bra, men kanskje ikke over tid, eller? Nei, men jeg snakker om toppnivå. Jeg synes toppnivå hans utstartsett der i Drammen, det... Jeg tror det var gode skiløpere som fikk bakover sveis når han stod klar i semifinalen og skulle gjøre det en gang til. Nei, så vi ble hatt inn Ben Ogden her også, for den der farta han skapte i vinter, det var imponerende. Hvis Ben Ogden er blant drømmeløperne gjennom alle sider, men jeg vet ikke. Men, når det kommer til Bart. Men spalte, navnet på spalte var jo ikke nevn en skiløper du kan. Det er den driver med nå. Name dropping. Nei, det er bra. Hvem er det du frykter mest til vinteren, Erik? Nei, det er jo Klæbo selvfølgelig. Den, kommer ikke til å gå noe sikkert? På Beito? Men. Nei, jo, det ordner seg. Det ordner seg. Eller ja, det har vært hvis han tør å ikke gå fordi VM er så viktig han skal stå på sitt, så er jo det veldig imponerende. Ja. Da skal han gå lang løp liksom. Eller skal han trene, ta en til Johaug. Blir vel Norgeskjøprenn da? Uff. Det blir høyt nivå der i vinter da. Det ingen her som skal gå det da. Nei, skal gå World Cup hele gjengen. Så ruka i planen vår. Vi nærmer oss slutten på den første podcast-episoden denne sesongen. Vi pleier alltid å touche innom litt treningstips. Vi snakker veldig ofte til motionister, de som går Birken, de som jager merke, sånne type ting. Jeg tenker vi skulle ta en liten vri her og kanskje snakke til de som er ny på ski, som kanskje ikke har helt funnet skigleden ennå, men som kanskje ønsker å gjøre det. Vi har jo sett i de siste årene at denne halvmaraton-maratonbølgen har truffet litt løpeverden, så det er jo ikke noe grunn til at de samme ikke skal gå ut og bli glad i å gå på ski. Se på deg, Mikael, men hva er det beste tipset du vil gi til noen der ute som... som sagt, ikke har funnet skigleden, men som gjerne ønsker å bli bedre på ski og kanskje gå et renn den vinteren her? Nei, det er som du sier. Det første jeg ville gjort var å funne ut et arrangement, et skirenn som du kunne huka ut i kalenderen og hatt som ambisjon der fremme. Finn et lavterskeltilbud som du mestrer. Gjør litt research, så finner du nok av de mulighetene. Det er masse fine, flotte skirenn rundt i Norge som er utrolig flott omgivelser og mennesker som står bak, og alle ønsker alle deltakerne sitt beste, så det er ikke skummelt å møte opp på sånne ting. Det er ofte veldig, veldig lavterskel og gøy å være med på. Så finn et skirenn som du synes ser spennende ut, og også er her nå på høsten, så handler det om å bare komme i gang med å trene. Alt
er altså, litt er bedre enn veldig mye mer enn ingenting. Få på deg løpeskoa, kanskje prøve å løpe litt med staver. De aller fleste helsestudier har skiergmaskiner, stakemaskiner som du kan stå og stake på, eller arkoliner som henger på veggen. Altså, det er nok av muligheter til å få i gang skitreninga uten å nødvendigvis gå på ski. Så det viktigste er å komme seg ut og gjerne variere litt mellom lavintensitet og høyintensitet og kos deg med det og ha en klar og god ambisjon der fremme. Når du snakker om lavintensitet og høyintensitet, hva er den store forskjellen her? Si du har 60 minutter til rådighet, da. Hva burde du trene da? Det mest omtalt som lavterskel er vel pratetempo. Ja. At du skal gå ned og prate med treningskammeraten uten å... Og du klarer å formidle det du prøver på, så da skal det gå fint å prate. Om du står på skiergen og skal kjøre lav intensitet, så skal det gå fint å prate med... Forhåpentligvis han treningskameraten du har dratt med deg. Når vi snakker litt høyere intensitet, så er det at du skal puste, du skal bli kjei, og du skal kjenne at hjertet slår. Da. Og da er det jo ofte oppdelt i intervaller. Da. Så der er det bare å prøve seg litt fram. Det finnes 100 forskjellige varianter, men ikke gjør det for komplisert. Kjør en 5x5, der du løper part i 5 minutter, og så rolig 2 minutter, og gjør det i 5 repetisjoner, så har du en god økt. Må vi inn på en Gausdal ordbok på skjei, eller vet alle lytterne hva det betyr? Hva da? Skjei? Ja. Nå er jeg ikke så langt fra Gausdal selv, men jeg vet bare hva skjei betyr. Hvis du skal oversette det du, Erik, som er fra Nøtterøy. Nei, jeg tror det betyr at man er sliten, rett og slett. Jeg tror jo de fleste, ja. Godt å få avklart ja, viktig. Det blir jo greit at Erik Musen får flytte ut av gutterommet og få sett litt mer enn garasjeporten utenfor huset. Så det er på tide å begynne å oppleve ikke bare verden, men Norge. Erik, med unntak av ordet kjei, kan du støtte deg bak tipsene til Mattis her? Jeg kan det i aller høyeste grad. Jeg tror jo, jeg har egentlig tenkt litt på det her akkurat sånn. Nå blir det 2 timer monolog. Nei, det blir ikke det. Men jeg tror mange kanskje skal starte trenden tror at du må pushe deg så utrolig, og det er 4x4, og hvis du ikke gjør det, så er det bra, men hvis du kommer deg ut, kan prate med kompisen, bare, altså det er jo, for en nybegynner er jo rolig trening, kjempebra trening, og hvis du skulle starte med intervaller, om du kjører 4x4, hvor som er ganske kontrollert, så er det også kjempebra. Og så må man heller, når man begynner å bli bedre trend, så må man gjøre endringer, men det er det handler om for deg da. At man må skjønne at man må ikke være verdensmester i trening for å få framgang når man er nybegynner. Så tror jeg trening handler mye om samhold og på en måte ha en gjeng å trene med da. Det tror jeg er veldig viktig, og det finnes jo mange treningsgjenger ute der. Mandagsgjengen er jo et fenomen som er i hele Norge omtrent, så det å liksom finne seg noen å trene med tror jeg er viktig, og så må man jo benytte den tida man har da, i jula for eksempel. Da er det skitur med unga, det er jo helt gull for å få tid på skia, og det har man kanskje ikke når man jobber 8-4 mandag til fredag, så benytte seg av de mulighetene. Det er nok det aller beste for å finne litt skiglede da. Det er jo mange som tror at vi topper oss og elsker å trene, men det er jo følelsen etter vi har trent vi på en måte vi prøver å dyrke. Ja. Det å gå ut og jogge 3 timer i regn, det er jo dritkjedelig, men det å komme inn, få varmen, det er jo en euforisk følelse. Så lenge du passer i dørstokken og kommer ut, så er du på vei. Det er vel fortsatt det gode å høre historier om folk som har angret på en treningsøkt. Så det er ofte dørstokken som er vond, og så fort du har kommet deg over den, så er du alltid glad for at du kom deg ut. Så det er vanskelig å finne tida i en travel arbeidshverdag til å trene, men den er der, hvis du bare leiter den frem og prioriterer den annerledes. Og så tror jeg det er viktig i en sånn oppstartsfase å sette mer li til disiplin enn motivasjon, fordi motivasjon det vil variere. Hvis du er veldig motivert og tenker at nå skal jeg begynne å trene, så kommer det en periode hvor den motivasjonen ofte forsvinner, og derfor synes jeg det er veldig greit å ha et mål der fremme som sørger for at disiplin også kommer inn i bildet, at noen ganger så er det sånn, ok, da har jeg egentlig ikke motivasjon til å trene,
Men jeg vet at jeg skal gå Birken, eller jeg skal gå Skarverenne, eller jeg skal gå et eller annet. Og derfor så bør jeg det. Og da er det kanskje lettere å komme seg over den dørstokken enn hvis du ikke har noe konkret der fremme. Ja, mange gode tips. Nå det bare å begynne å komme i gang. Så ser vi trener Torstein her borte. Nikker anerkjennende til alt dere sier. Jeg tror vi skal prøve å spille inn episode etter hvert der med Torstein også, for å komme enda dypere i dette med trening mot skisesongen. Da må vi droppe ventilen. Og Torstein da, som er fra Vestlandet, da blir ordet kjei det minste problemet, Erik. Jeg kan være sånn ordbok på siden, jeg oppklarer. Så er det en spennende sesong i møte. Det kommer et fluorforbud. På Swix så har vi nå lagt ut anbefalt metode for vask og rens av ski og utstyr. Mikael, er dette noe dere går og tenker på, dette skiftet som kommer fra denne sesongen? Altså både ja og nei. Vi har jo satt oss godt inn i, håper å si, hele casen bak fluorforbudet, og vi er jo støtter jo det fullt ut at det er noe tiltak som skisporten må gjøre. Og så er det jo sånn, for våres del så er det jo, vi er jo en såpass privilegiert situasjon at de aller fleste tingene som blir gjort med skia, de er jo ikke vi noen ting med. Det vi gjør mest av det er å bruke de, mens det er noen andre som har ansvaret for å både preparere de i forkant og underveis, eller ikke underveis i skiene, men på renerger. Så akkurat den rensejobben som dere har refererer til her, den gjør vi ikke så mye selv. Så det er jeg glad vi slipper. Men dette flueforbudet kommer jo sent, men godt til sporten vår, og vi gleder oss til å gi oss på en ny æra i langrennsporten. Det gjelder å sette seg inn i det for motionister også, for det tilfellet kommer til å være sånn at blir det funnet fluor på skia før Birken, før Vasaloppet, så får du startnekt, selv om du heter Geir Jonsen og bor her i Sande og skal kjempe deg gjennom i puljetid der, så sette seg inn i det. Dere samarbeider jo med Skiplukkeren. Jeg vet at de har tatt godt vare på skia deres, Erik. Pappa måtte vaske noen ski også, så han fikk veldig streng beskjed av Even og skiplukkeren at det må bli gjort ordentlig, eller så kan det være infeksjon i hele smørbøa til vinteren. Ja. Så det står å falle på faren min, men jeg tror det skal gå bra. Han har lang erfaring i smørbøa. Med fluor. Ja. Og så kan vi jo si at vi nå nettopp i går sendte smørevogna vår til folering, som det heter. Så Team Swix skal få sin egen smørevogn ute på disse flotte skirennene rundt omkring i hele verden. Mattis, det er noe jeg er stolt av. Ja, vi er utrolig stolte av det, og vi har jo fått egen profil fra Swix som vi gledes til å presentere etter hvert, så vi er i hvert fall enormt stolte over den jobben vi har gjort sammen med Swix. Så vi skal bli lagt merke til i skisporet, og forhåpentligvis både på grunn av klærne våre og resultatene vi klarer å skape. Så vi ser frem til vinteren og håper alle lytterne gjør det. Ja, det blir stort. Skal da han Børge Akerø, så synes jeg helt rå. Skulle bare slutte han der, fader ass, kutt. Jeg skal runde av episoden. Mikael skal få si noen ord til slutt. Jeg vet han har planlagt noe lyrikk som han skal presentere her. Jeg vil takke, før vi avslutter med Mikael Gunnelsen, så vil jeg takke alle dere fire, for å ha stilt opp i podcasten, og til alle som har lyttet til denne episoden. Vi er tilbake ganske snart, i løpet av en til to ukers tid. Med ny episode, enn så lenge, så er det bare å komme seg ut, begynne treninga og forberede seg til skisesongen, eller hva, Mikael? For nå kommer den ganske raskt. Ja, det er tross alt bare en måned og 8 dager til Beitostølen. Og mye har jo handlet om 8 dager i det siste. Det er jo det Klæbo og forbundet driver og krangler om. Det er de siste 8 dagene, hva han skal representere. Så rullemotstand, vindkast, prolog, finale. Det finnes ingen representasjonsavtale. Bilderettigheter, kylling, mental slitage. Det handler om 8 dager, men også VM-sabotasje. Vi ses på Beito.
Vi er tilbake med en ny episode om litt over 8 dager. Du har lyttet til den første episoden av en ny sesong av podcasten Skisporet. Her kommer du tettest på det som skjer i skisportens verden. Husk å abonner slik at du ikke går glipp av en eneste episode utover høsten og vinteren. Episodene de kan også ses på YouTube-kanalen til Skisporet podcast. Trenger du noe for å være forberedt til vinteren, så finner du det på sviksport.com. Vi touchet inn om dette fluorforbudet. Det legger mer innhold rundt det også på nettsidene til Sviks, så sjekk ut det. Tusen takk for at du lyttet til denne episoden, og vi høres igjen ganske så snart.